schon in den Kopf, so was wie hänge die so nicht. What's on this day? Familjeliv sker nå. Ditt familie. Det var flykrasjen. Jeg må skrike, du hørte. Du hørte skriket mitt! Nei, det var ikke ordentlig skrik, det var så litt sånn... Jeg må jo viske. Jeg må slitte å viske, da hørte jeg den lille museskvike jeg fikk. Jeg visste dere, men det var så lite museskvik. Jeg visste du kom til det. Ikke hun, men jeg visste det kom noe. Ok. Men ja, Discord tar ikke opp det så bra, vet du. Så det er jo... Det funker da. Men jeg kan ikke prate, for hvis jeg prater vanlig, så ser han gå helt opp i rød. Men da reagerte han jo på å skrike da. Museskvike. Hvor er musa mi? Jeg vet ikke. Let
Cooler. Ich. Jörgel ist doch eine Hütte. Da weg. Na, für ein bisschen. Du sogar wie Hallo? Da kommen wir nicht. Der Stock hat eigentlich wieder da. So. Okay. Hallo. Ah, der. Jeg tror ikke det er så godt til denne campingbilen eller noe der. Da leker med dokker. Ikke bli en dokker.
make my get it for Billy. Okay, check it out. Oh, hi. Let's let the. Okay, go in it. Vänta, går jag lite ut och vaknar då. Bara en. Ser lite mörkt ut här. Vaknar med rätt. Jag vet. Jeg har mikrofonbåge, kom her og si at den er av oss. Skjer det noe nett der, ja. Jeg skal se om dokken er her. Dokken er framover. Framover. Ok, nå skal jeg framover. Hur du lyder. Bip, bip, det går bra. Det går bra. Det går bra. Det är så super. Och flash. Jag ser jag har slått av lyden. Jag har inte det här. Bla bla bla. Fan, det är du. Bomba? Superbomba.
Hallå. Några skumla damer här. Jag sover blur. Det där är romlykt. Jag ska gå mot det, så följer det. Allt går i det. Andra blir drept, det går bra. Ikke meg. Så det går rett frem. Det er bra. Det går bra. Det er så ikke bra ut. Er det noe? Great. Kan jeg gå inn? Se bak meg. Hører du lydene? Nei. Baby! Det var svært vondt. Vi kan høre.
Er det virkelig lyd? Åh, den største båten. Åh, jeg skrek ikke. Jeg er så mye. Nei. Nei. For jeg skulle si den største båten jeg har sett. Og så døde jeg med en S. Oh my god. Oh, jeg er så flink, jeg holdt pusten. Kan jeg, hvor er det? Å, Verona her, jeg vet det. Skal vi se? Vi så, baba, S. Hvis jeg bare sånn og snakker sånn, blablabla, så snakker vi en kjempesvær båte. Stor båte, svær, stor, kjempestor. Da er det en stor båte. Kamerat. Jeg må liksom, jeg kan ikke simulere hvordan jeg høres ut når jeg skriker, eller gisper, eller museskviker mitt, da. Den går når jeg er litt sånn svakere, men kan ikke si S. Ja, det, men det var jo kun jeg ble helt ikke sa noen ting, så viste den. Ok, jeg må få ut all hosting og harking og klør i halsen. Vet du hvor mye det klør i halsen når du skal være stille og ikke skrike? Så. Jeg da prøver nå. Jeg kan prate litt ordentlig. Jeg prater, jeg har en kjempestor båt, kjempesvær båt, kjempestørste båten i verden. Det går. Da kan jeg prate litt ordentlig også. Ok. Nå skal jeg kunne prate sånn. Og så, ok, hvilken vei går vi? Der har vi flykrasj. Vi har hus. Dokker. Ubåt. Hva er det vi mangler? Hva står det her da? Farm. Cemetery. Åja, ok. Cemetery ødela for meg. Seriøst! Jeg må huske, ok, jeg skal viske igjen da. Ok. Ok. Cemetery. Og farm. Jeg sa en C. Cemetery, så dør det. Homestead minimart. Så, ja, da prøver jeg å finne cemetery. I den retningen. Se hvis jeg står stille i admin, eller går rundt. Kanskje spøkelsene kommer til meg. Men da, det er jo... Er det samme huset, eller er det cemeteriehus? Er det et hus? Ja. Jeg begynner å se ting. Jeg tror jeg begynner å se tinget.
ain't nothing hot. I don't know what that. That is sad again. Det ikke det samme huset. Det samme huset, ok. Jeg hopper på gjerdet. Jeg kan ikke hoppe, vet du. Gå rundt. Ok, da skal vi kikke andre etasjen da. Jeg er ikke ferdig med under etasjen lenger. Tror du det noen i bilen nå? Ok. Jeg ser ikke ut om dette er cementer. Det må være homestead. Jeg har gått litt off course, sikkert. Jeg skal opp og se i hvert fall. Jeg trenger ikke at det banker, det tror jeg ikke. Jeg så en sånn stor, tror jeg ikke. Vi var et annet sted for det øyeblikk. Å ja, oh, what a nice. Ikke så høyt snakker jeg om. Ok, det er ingen der. Det var ikke jeg som åpnet skapet der da. Hufsa.
Gott, Herr Mann. Det är mer aktivitet här inne. Ska jag gå ut? Jag går ut. Jag trycker mig. Åh, här var det mörkt. Jag bara ser någon som blinkar här. Varför har du inte funnits hemma där? Bambi.